Så nå har vi funnet ut at du skal redigere. Skal jeg det, ja? Ja. Så det er mye du må redigere ut. Men da setter jeg meg jo bare ned og begynner med en. Nei, nei, filmen. Kan jeg? Ja, det kan jeg gjøre. Kanskje skylder på meg for at jeg er slapp nå? Nei. Hvem som ligger der og chiller? Sex bomb.
Jeg vil spy noe. Hvor er vi nå, henne? Jeg tror du er med i studio. Hvem da? Med Lost Under. Er vi det? Ikke film! Ikke film! Vi kommer til å se på dette her når vi skal redigere, så kommer det her sånn, åh, herregud.